I 2003 må Tromsø slå Rosenborg på Lerkendal i siste kamp for å unngå nedrykk, men guttene må klare seg uten Ole Martin Årst, som prioriterer fødsel. Ivar Hoff er ikke imponert. Barn har jo vært født i tusenvis av år. Det kan få mellomnavn hvis det blir en jente nedrykk i Ine. Men ved hjelp av et overtidsmirakel klarer Tromsø seg uten Årst. Der går corneren inn i 6 meter! Oi, Bård! Har dere sett på bakken? Tromsø skorer! Oi, oi, oi! Han er hentet hjem som frelseren som skal, jeg håper å si, sørge for at Tromsø ikke røkker ned og koster 5 millioner kroner, så... Jeg er litt enig med Ivar at her snakker vi om en tilværelse for hele byen, og ikke bare for han. Så. Men en av de mest kjente episoderne i norsk fotballhistorie er jo den gangen Ole Martin Årst ble hjemme fra en viktig kamp i, altså mot nedrykk da, for å bli far. Min ime så Ivar Hoff her. Ja, det er så ufint av Ivar å komme ut på det. Var du i studio på det tidspunktet? Hæ? Var du i studio på dette tidspunktet? Det er så lenge siden at det husker jeg faktisk ikke. La oss ta en liten titt da. Oi. Han er hentet hjem som frelseren som skal, jeg håper å si, sørge for at Tromsø ikke røkker ned og koster 5 millioner kroner, så jeg er litt enig med Ivar at her snakker vi om en tilværelse for hele byen og ikke bare for han, så... Hva du sa etter, jeg så bare smelte i kåren. Jeg bestiller noe i barn her. Og i tillegg så hadde du gjort akkurat samme kjøp. Ja, men jeg var ikke så viktig, sa han Ole Martin. Den går jeg ikke på. Det her er, man snakker om at det var ufin mot meg forrige gang, men nå er det ufin mot meg. Jo, men det skal vel sies at du har fått ekstremt mye drit for dette her opp gjennom året. Definitivt, og det var all fortjent. Synes du det? Ja, det er ikke noe tvil. Første gang jeg møtte Ole Martin etterpå, så var jeg jo ba om unnskyldning om han ville akseptere den eller ikke, men han sa noe, det var noe greit der og da, og etter det så vi setter noe ved siden av hverandre. Men det jeg lei meg for i den saken her, det var jo det at det gikk sånn utover han, altså utover han og hans kone. Det er litt sånn dumt, for det var det ikke, men om man blir revet med, jeg står jo fortsatt på at han var utrolig viktig for Tromsø i den matchen der, det var. Men uansett så skal man i sånn så skal man la det. Men er det sånn at du kanskje kunne hatt lyst til å rett og slett gitt han en klem? Er vi med sånn TV da? Nei, det er ikke pute-TV det her. Jo, det er akkurat det der. Skal vi lage pute-TV? På Lerkendal så har jeg begynt med sånn kiss-cam i pausen. Men laget pute-TV. Det blir pute-TV. Ja, det blir pute-TV. Kom igjen, gi oss litt pute-TV da. Det er åpne. Ja, det var ikke mye. Navnet er jo ikke nede i Kine, det er Nora. Hun hadde 10-årsdag 1. november i helg. Nora, ja. Det er et historisk øyeblikk. Dere har sagt unnskyld, og Mini har for første gang innrømmet at han ikke var så viktig for et lag. Det er ganske, ganske... Dette her er milepæler.